Oh my god! Oh my god! So have you ever been sideways like this on an ice track? We're measuring real-time responses of how people experience driving, and the way we're doing that is by setting them up with an EEG, which is a brain monitoring device, and eye-tracking glasses, which allows us to see what they're seeing at any given moment in time. Det jo nytt for meg å kjøre på isbane, men jeg tror det skal bli gøy. Jeg har jo en YouTube-kanal hvor jeg tester elbiler da, så jobben min jo å kjøre bil. I Norge så kan vi ha ganske krevende kjøreforhold, men det som det også byr på enorme muligheter for å oppleve faktisk kjøreglede. Fordi når du har en bil som takler disse forholdene, så kan det være veldig moro å kjøre bil. Det jeg håper da, som bilentusiast, at jeg har mer glede enn de som ikke bilentusiast ved å bare kjøre på en landevei 60 km/t. Selv i 20 km/t så får jeg en feedback gjennom bilen. Det det bilglede og kjøreegenskaper handler om. Oh my god!